Hallo og velkommen tilbake til Vloggmars. Håper dere har det fint. Og i dag tenkte jeg skulle snakke om at jeg en gang i tida mest sannsynlig var spilleavhengig. Og det høres ut som en sånn veldig alvorlig tema, og det er det jo for så vidt også, men det er ikke så mørkt og dystert som det kanskje høres ut. Jeg spilte ikke så mye når jeg vokste opp, mest fordi at vi hadde ikke så bra data i huset og sånn der, og ingen av foreldrene mine var spesielt nerdott, så de kunne liksom ikke så mye sånn der teknisk når det kom til datamaskiner. Og før i tida var det jo litt mer komplisert å legge inn spill, for eksempel når man måtte bruke 4 disketter for å legge inn et pittelite spill på dataen. Sånne der type ting. Så jeg lurer på om han pappa kanskje kunne litt. Så jeg spilte litt mens jeg vokste opp, men det var ikke så veldig sånn her intensivt. Og så etter hvert som vi fikk bedre data og sånn der, så fikk jeg med The Sims. Og det er kanskje det spillet jeg spilte mest når jeg vokste opp. Men det var fremdeles ikke sånn her alt oppslukende, sant? Det var mer bare noen kvelder så satt jeg og chillet med Sims. Noen ganger når jeg hadde besøk av kompiser, så spilte vi Sims i lag. På den måten at vi hadde hver vår gang å spille, da. Å spille Sims i lag er litt vanskelig. Men ja, vi satt og så på, mens en av oss spilte, og så bytte vi på det. Og det var veldig koselig. Men jeg gjorde mye annet og sånt. Og så begynte jeg på videregående, og så fikk jeg med Facebook. Og på Facebook var det spill. Ræva spill. Men spill som var veldig avhengighetsskapende, fordi at det var laget på en sånn måte at de skulle gjøre deg avhengig, og gjerne at du skulle bruke ekte peng, og skulle skaffe deg flest mulig venner, for å kunne gjøre ting, og spillene skulle liksom bli en del av livet ditt, mer eller mindre. Og de var, som sagt, veldig skittig. Jeg spilte ganske mange av dem, og spesielt en venninne av meg, men også liksom vennegruppa jeg var med i på videregående, spilte en del av de samme spillene. Så vi liksom kunne bytte med hverandre i spillene der det kunne bytte, så vi kunne sende gave til hverandre. Og det var sånn der, i perioder så var det sånn der, hver dag. Så gikk vi inn på det spillet og sendte gave til hverandre. Eller bytte ingredienser, for eksempel, i det ene spillet. Og det var jo koselig, for så vidt. Men i ettertid så tenker jeg at det var ikke helt sunt. Og det eskalerte etter hvert, så når jeg flyttet opp til Tromsø og begynte på universitet, da, jeg tror det var da liksom det nådde nye høyder med det type Facebook-spill. Og det er så teit å tenke på det, for når du hører liksom Facebook-spill, så tenker du sånne her, gamle damer, sånne her 50-årene, som sitter og spiller Farmville og sånne der, sant? Og var hekta på det. Men jeg var hekta, ikke på Farmville da, men jeg spilte et spill som heter Farm Town, som jeg enda har på Facebooken min. Det er faktisk enda aktivt, så innimellom så færre inn dit enda, bare for å liksom mimmer, jeg vet ikke. Og så hadde vi Pet Society, og det var kanskje det artigste spillet, altså Restaurant City, hvor du liksom bygde en restaurant og fikk vennene dine til å jobbe på restauranten din og sånn der. Det var kanskje de treene jeg likte best, men jeg spilte også en liksom sånn der Fish World, for eksempel, og det var noe annet sånn der farmspill som ikke var Farmville. Det var noe mafiaspill, men jeg vet ikke om det var Facebook eller hva det var. Men det var mye sånne småspill, i alle fall. Og de er jo bygd opp på en sånn måte at du gjerne... jeg kom på... hva det heter for noe? Det var i alle fall et spill hvor du hadde kjæledyr som du kunne avle på for å skape liksom, sånne rare skapninger og sånne der. Og
I liksom grunnspillet så var det bare hunder og katter. Men hvis du betalte ekte penger, så fikk du andre typer dyr. så det var et par ganger jeg brukte ekte penger. Heldigvis så var jeg ganske sta, så jeg brukte ikke så veldig mye. Men jeg la til en hel høy random folk på Facebook, bare sånn at vi kunne bytte sånn at jeg fikk fancy dyr ifra det. Sånn type sånn bjørner og påfugler og sånn der type ting. Og det er så teit når man tenker tilbake på det, for man har brukt jækla mye tid på det. Og, sånn der, og når man våkna opp og liksom bare tenkte, åh, jeg må gå inn på det spillet der for å høste den veten som jeg sådde for 2 dager siden, da blir det litt sånn her. Det er for mye. Men så etter hvert da, så dabba det interessen av når det kom til Facebook-spill, fordi jeg begynte å spille faktiske spill. Jeg tror det begynte egentlig med Sims 3, og så fikk jeg meg Left 4 Dead, og så fikk jeg meg Minecraft. Og Minecraft spiller jeg jo til dags dato, så ganske tydelig at jeg liker Minecraft. Og gudene vet hvor mye tid jeg har brukt i Minecraft, men det trenger vi ikke å tenke på. Sant? Og så ble det Skyrim etter hvert, og det er liksom bare der å balle det på seg, og jeg tenker tilbake på den tida, hvor mye jeg spilt. Det er sånn der, for nå spiller jeg liksom ja, men, noen timer i uka, kanskje en halvtime hver dag, liksom, litt sånn der, ja, litt sånn løst og fast. Jeg har liksom ikke dager lenger hvor jeg bare sett å spille, men det første tida oppe i Tromsø, da jeg ikke var på skole, eller ikke var med venner og sånn der, jeg spilte skitmysje. Og jeg tenker bare nå tilbake, bare, jeg kunne lest så masse bøker, jeg kunne ha skrevet så mange bøker, jeg kunne ha prøvd forskjellige spill, i stedet for å hyperfokusere på liksom Minecraft eller Sims 3, liksom, ja, jeg vet ikke hvor mange dager jeg har i Sims 3, eller Minecraft, eller Skyrim. Men det er ganske mye. Det er det. Og det er liksom, jeg liker veldig godt spill. Og det er liksom, det er en veldig god hobby å ha. Men jeg tror når det bekker over den kanten, at det liksom går ut over ditt egentlige liv. At du heller, for eksempel, spille i stedet for å gjøre leksene dine, eller at i stedet for å forberede til en viktig eksamen, så setter du å spille en hel dag. Det er da man liksom begynner, man bør begynne å bli bekymret, rett og slett. Og jeg vet ikke, jeg vet også når jeg flyttet til Trondheim, da hadde jeg en periode hvor jeg spilte veldig mye, fordi at jeg hadde ikke noe jobb, så jeg var jobbsøker, så fikk ikke noe mye napp der, sant? Så jeg spilte veldig mye. det var det jeg gjorde. Jeg vet ikke helt hva jeg spilte. Det var vel mest Minecraft, sikkert. Minecraft har skylda i alt. Det er det man kan ta bort ifra denne videoen. Ja. Ja. Men jeg vet ikke, etter hvert jeg flyttet jo hit, som jeg bor nå. Jeg begynte å bruke mer tid i hagen. Jeg fikk problemer med armene, så jeg kunne ikke spille så mye som jeg kanskje hadde lyst til å gjøre. Og da begynte jeg liksom å gå opp for meg hvor mye tid jeg egentlig brukte på gaming. Hei, katten. Er det en Sibo? Det var en Sibo. Hei. Og jeg har ikke noe liten på. Nå snakker liten. Du kom og satt i fanget mitt. Ja. Og du kommer ikke til å være i veien i hele tatt, ikke? Åh. Så det er liksom litt sånn i ettertid da, at jeg har funnet ut at det egentlig var et problem at jeg spilte så mye. Mens jeg liksom holdt på. Altså, jeg skjønte jo sikkert. Jeg vet jo, det var en gang hvor jeg gamet masse i stedet for Sibo, kan du flytte halen din?
gamet masse i stedet for å lese en eksamen, for eksempel. Og det sånn der, jeg visste jo at det var dumt, men jeg gjorde det lenge. Men jeg tror ikke jeg skjønte helt hvor liksom avhengig jeg var til det. Og det det som liksom litt sånn, oi, når man ikke skjønner det da. Jeg tenker liksom, det sikkert ganske mange som kanskje spillavhengig uten å tenke på det. For en ting jo å ha det som liksom, ja, men hovedhobby og liksom, bruk mye tid på det og kose seg, men likevel liksom, ja, men gjør det du skal, og du har en jobb og alt sånn. Men når det går utover resten av livet ditt, da det ikke så bra. Så jeg vet ikke, sånn sett så tror jeg det bra at jeg fikk problemer med armene, for det har gitt meg et et annet forhold til gaming. Nå er det mer sånn her litt mer luksus på et vis. Herregud, katt, du er ikke noe til plag. Det er litt mer luksus på et vis, og katt. Ok, vent. Nå er det litt mer luksus på et vis og game. Sånn som hvis jeg har en fridag og setter meg ned og så spiller jeg et par timer. Dette føles så mye bedre enn når jeg liksom satt meg ned og spilt i et helt døgn noen gang. Det liksom, da blir man helt nummen til det. Da er det ikke like bra. Så jeg tror jeg avslutter videoen her nå, for katta er fryktelig plagsom. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det. Men takk for at dere så på denne videoen. Og så snakkes vi i neste video. Husk å sjekke ut de andre sine kanaler. Link under videoen og alt det der. Ha det bra!